Jeg heter Kenneth og jobber som naprapat på Myrklinikken. På behandling hos meg så kan man forvente å få en grundig undersøkelse, en forklaring på hvorfor man har vondt og oppfølging da. Jeg behandler mye rygg, nakke, skulder og en del smerter i forbindelse med løping, da, altså løperskader. En behandling hos meg starter ofte med at vi har en samtale om plagene, så fysisk undersøkelse, kanskje med ultralyd hvis det er nødvendig. Så er det ofte behandling av enten muskler, ledd, triggerpunkter. Jeg jobber på Myrklinikken Frogner, som ligger på Solliplass. Selvfølgelig skal vi kjøre intenst i januar også.